Vær så god, Herman Jørgensen. Tusen takk for det. Kan alle sammen høre meg klart og tydelig? Yes. Jeg får prøve å holde meg litt til manuskriptet her. Tusen takk til Felix Tschudi for veldig interessant foredrag om den nordlige sjørute. Det er et emne jeg har vært interessert i siden første gang jeg besøkte Murmansk og var ombord på en av de atomisbryterne der oppe. Absolutt interessant for fremtiden. Jeg tror det er en av fascinasjonene når du, når du kommer, eller når du er søring, som du sier, og kommer opp til Nord-Norge og ser en del av de mulighetene som ligger der oppe, så virker det nesten litt kjedelig å jobbe sør på av og til. Stort takk til Arve Tanvik også for invitasjon til Kirkeneskonferansen. Det ser jeg på som en stor ære i seg selv. Veldig god unnskyldning for meg å besøke mine venner Arve Henriksen og Anton i Henriksen Shipping Service. Jeg skal snakke litt om den maritime utviklingen i Barentshavet Sør-Øst. Veldig vanskelig emne i disse dager, egentlig. Jeg kunne sikkert gjort unna det foredraget på ett minutt det, med oljeprisen slik den er nå. I tillegg faller det meg veldig naturlig som søring og innlandsgutt fra Telemarks dype skoger. Ja, som nevnt så jobber jeg for et selskap som heter GAC. Og det siste halvannet året har jeg vært stasjonert i Skottland. Vi har 300 ansatte der borte, ned fra Shetland og ned til Southampton. Men før det så var jeg i Norge mange år og jobbet med forretningsutvikling. Det jeg spesielt jobbet med var nordområdene. Vi er et internasjonalt selskap med skandinaviske røtter. Jeg vil helst ikke si svenske, men det er... Jeg startet i Midtøsten i 1956, så vi feirer 60 år i år. Og vi er et av de ledende selskapene i verden innenfor det vi driver med. Vi har omkring snart 10.000 ansatte faktisk i over 50 land, ja. Og kontorene våre er basert rundt de største kan si, havnene og olje- og gassterminalene i verden. Og selv om det er et stort konglomerat, så... Vi har sett at veldig mange av kontorene våre er små og leverer veldig lokale tjenester av natur. Kort sagt så ordner vi logistikkmessig slik at skip og rigger kommer inn, gjør sitt arbeid og drar igjen raskt og trygt. I industrien vi jobber i så er det også et krav til at vi er tilgjengelig 24 timer i døgnet. Og at vi kan løse problemer på strak arm. Det betyr at vi for eksempel har satt folk på fly til Brasil med reservedeler over natta. Vi leier inn helikopter for å hente personer i Nordsjøen når det er skader. Vi har sendt sveiselag, det tror jeg faktisk var til Kirkenes, som fikk sveisa og reparert en båt så den kunne dra 24 timer senere. Så noe av det vi driver med er rutine, og noe av utfordringer som vi må ta på strak arm. I forbindelse med offshore-prosjektet så deltar vi gjerne fra begynnelse til slutt. For eksempel et norsk selskap som har fått sin første jobb i Angola er et sted i Øst-Afrika. Vi kan hjelpe dem å forstå hvordan reglene fungerer der nede, og sammen med internasjonale selskaper som da kommer til Norge. Litt grann historikk. I Norge så har vi vært aktive siden 1845, for jeg har kjøpt et gammelt bergensk shipping-selskap. Jeg begynte før år 2000, og vi hadde den gangen, husker jeg, folder om Snøhvit den gangen, og Hammerfest selv som kontor for oss ble faktisk ikke åpnet før i 2005, så vi har en veldig lang ledetid fra vi begynner å se på spesielle prosjekter til vi faktisk får fysisk kontor på plass. Vi følte av offshore-aktiviteten de siste årene trekke seg nordover med åpningen Kristiansund og Sandnessjøen og så videre, og min første tur var til Kirkenes i 2008. Vi så på kontoret i Kirkenes den gangen, men endte i stedet opp med et samarbeid med et lokalt selskap, Henriksen Shipping Service. Personlig er jeg veldig glad for det, fordi jeg har fått meg venner for livet, men profesjonelt så har vi også fått til veldig mye de siste årene. Henriksen Shipping Service ble kåret til vinner av Vekst i Nord i 2015, som sikkert mange av dere vet her. GAC Norge, som jeg jobbet for den gangen, opplevde også sterk vekst de siste årene. Bakgrunnen, eller
samarbeidet med Henriksen var også bakgrunnen til at vi startet på et selskap i Murmansk som heter Solarctic. Ideen bak det var å fange opp aktivitet på begge sider av grensa. Og vi har etter det også formet et nettverk sammen som heter IPSA, der andre leverandørselskaper også i Arktis deltar. Så i den forbindelse må jeg også få takke Innovasjon Norge for den støtten vi har fått. Veldig viktig. En av de første jobbene vi gjorde var faktisk å sette opp en forskningsstasjon nord på Grønland for et universitet, der vi fraktet inn stasjonen i deler via båt og fly til Tromsø, der til Svalbard, og mange flyturer fram og tilbake over til en provisorisk flystripe som var satt opp på Grønland. Så en del sånne spennende prosjekter som kan være tidsbestemte, som vi deltar i også. Vi har også prøvd å fange opp aktivitet i forbindelse med byggingen av LNG-fabrikken på Jamal. Og jeg må i den anledningen rose Atle Berge og Ørn Betong for hva de har fått til, for vi har gått gjennom mange anbud på den siden der, og det vet vi fra egen erfaring at det er ingen enkel sak å komme så langt til å få den faktiske jobben. Vi har mange timer brukt på å forsøke å fange opp aktivitet der oppe. Så litt mer til konkret aktivitet vi har hatt ut fra Kirkenes. Lista her er fra havnevesenet, og den viser aktivitet relatert til offshore i 2015 og 2014. Denne statistikken stemmer ikke helt med den interne statistikken vi har mellom GAC og Henriksen, men det gir en pekepinn. Selv har vi registrert ca. 250 anløp i 2014 og nesten 100 anløp i 2015 relatert til offshoreaktivitet i området. Det som har vært å notere seg er kanskje at det ikke er kun relatert til Sørøstlige Barentshavet, men også til operasjoner i Karahavet som vi har støttet. Over disse to siste årene så har vi sett over 300 millioner kroner i omsetning som har gått via Kirkenes. Det har vært en del diskusjon rundt andre havner i området også, når vi har planlagt prosjekter. Jeg vet jeg nevnte litt om at vi er ofte deltatt fra begynnelsen av offshore-prosjekter og kan av og til styre litt til hvilke havner aktiviteten havner. Så vi har sett at det har drypt litt på for eksempel Vardø og Båtsfjord. Tallene jeg nevner også lyver litt, for det er veldig mye arbeid som gjøres er sesongbetont mellom for eksempel mai-september. Og sesongvariasjon er ikke typisk for Barentshavet i seg selv, men sesongen er kortere her oppe enn det vi er vant til en del andre steder, sånn som i Nordsjøen. Det vi også ser når sesongen er over her, er at kundene nesten som trekkfugler drar nedover til Afrika eller over til Gulf of Mexico. Økende i aktivitet de siste tre årene har ikke vært helt problemfri, og vi har sett noen kapasitetsproblemer i forbindelse med dypvannskaier, bunkers og hotellkapasitet. Men på den positive siden så er flyforbindelse for eksempel bedre enn til Hammerfest, der du må gå via Tromsø eller til Alta og transport over fjellet. Totalt sett så vil jeg si at det har gått meget bra. Ikke fordi jeg sier det, men fordi kundetilbakemeldingen vi har hatt fra alle internasjonale kunder som har jobbet her oppe har vært veldig positiv. Jeg tror mye av grunnen til det var at vi forberedte oss veldig tidlig. Vi brukte et godt år på å forberede oss på å ta imot offshore-aktivitet her oppe før vi så noen faktisk aktivitet. Noen leverandører har levert bedre enn andre, men den personlige servicen som en kan få på et mindre sted er en styrke, og de fleste tjenester er tilgjengelige lokalt her, som du også har, Felix. Det er veldig lite du ikke kan få her oppe. Vi har også hatt den voldsomme oppturen vi hadde, den kulminerte i 2014, og i 2015 så har det vært en merkbar nedgang både i Kirkenes og langs hele kysten av Norge. For oss som selskap i Norge, både på, vi ser jo bare mer på hele området offshoreaktivitet, og vi sier at offshoreaktiviteten nå regnes så, sier 50% mot normalt. Jeg vet ikke hvordan vi oversetter mot normalt til russisk eller engelsk, men men noe som kanskje har vært å nevne i den forbindelse er at på UK-siden som jeg jobber mye, så ser vi veldig mye offshoreaktiviteten begynner å flyte over til
vindrelatert nå. Det vel med ombygging av offshorebåter for eksempel, for å også støtte vindprosjekter. De kraftig subsidiedrivende, for eksempel i Danmark, Tyskland og England. Og vi har ikke sett så mye av den typen aktivitet i Norge enda, men det skal bli spennende å se om det kan komme noe mer der i fremtiden også. Ja, så litt om relatert aktivitet. Jeg tar med litt for å understreke det poenget at aktivitet genererer aktivitet, som det tidligere ble benevnt her. Veldig spennende med oljeomlastningen som har startet, og fremtidig mellomlagring i Kirkenes. Tillegg nordlige sjøruta, som kanskje ikke blir noen ny Suezkanal, men likevel viktig i forbindelse med pågående og fremtidige offshore-prosjekter i området. Vi har også allerede sett at Kirkenes en avlastningshavn for prosjektet på russisk side, og det vil nok fortsette med Kirkenes som en slags lillebror til Murmansk. Det derfor viktig at vi får gjenopprette forhold til våre venner i øst, så vi kan samarbeide om å lage optimale løsninger for våre kunder for fremtidige prosjekter som dukker opp. Det ingen bedrifter på hverken russisk eller norsk side i vår industri som gagnet av dagens situasjon. Så litt mer om mitt spesifikke emne for dagen. Barentshavet Sør-Øst, det området en direkte konsekvens av delelinjeavtalen, som de fleste vet her allerede, og området vi snakker om på størrelse med Finnmark fylke. Det et øyeblikksaktivitet av aktiviteten der nå i dag, dessverre. Men på den positive siden så har vi faktisk sett ganske mye aktivitet opp til dags dato allerede. Først via 2D-seismikk som ble innsamlet i årene 2011-12, og deretter 3D-innsamling i 2014. For de som lurer på det, så kan det hende at forskjellen datakvaliteten i det som blir samlet inn. I dag gjør man også 4D-seismikk, hvor han skyter over det samme området ett eller flere år senere, så du kan se for eksempel utviklingen i et reservoir over tid. Seismikk foregår at med skip på 90-120 meter som tauer lyttekabler og skyter med luftkanon mot bånd. Lyttekablene fanger deretter opp signaler som reflekteres og kan forme et grovkart over ressursene. Tredje innsamlingen ble gjort av en helt ny kostnadsmodell som nok ikke seismikkselskapene har satt like stor pris på som oljeselskapene, men det har spart mye penger måten det ble gjort på. 4 minutter igjen, ja. Takk. Bildet dere ser til høyre seismikk tilgjengelig per i dag. I Nordsjøen for eksempel skulle man kanskje tro at om seismikkskyting gjennomført, så ikke det noe man trenger gjøre igjen og igjen, men vi ser at både gamle og nye lisenshavere skyter seismikk, fordi teknologien utvikler seg raskt, og vi har også sett selvfølgelig at nye funn kan gjøres hvor de allerede har hatt prøveboring tidligere. Jeg tror derfor at vi fremdeles vil se ganske stor aktivitet knyttet til seismikk, båndprøver og forberedende arbeid over de neste årene. Både før og etter en del prøveboring vil foregå. Seismikkindustrien den første industrien som rammes når oljeselskapene kutter investeringene, men også en av de første som spretter tilbake ved en oppgang. Fem geografiske områder tilknyttet av Barentshavet Sør-Øst. Kombinasjon av olje og gass. For eksempel Fedynskyhøyda, som mange mener et veldig lovende prospekt, ligger både på russisk og norsk side. Ressurser. Man har gjort ressursestimeringer for området, og ingen vet hvor mye olje og gass det kan være, men det antas at det fem ganger så mye gass som olje. Dette representerer videre ca. 30% av uoppdagede ressurser i hele Barentshavet. Om man ser på hele sokkelen, så antar man at vi har kun funnet 63%, og at nesten halvparten av de resterende 37% er i Barentshavet. Og resten er en del i Norskehavet, som også har hatt letebegrensninger. For å forstå hvor mye 300 millioner standard kubikkmeter er, kan det nevnes at dette er mer enn årlig produksjon fra norsk sokkel. Drivverdighet er avhengig av at det mange så små eller få store funn, så ressursestimatet for Barentshavet Sør-Øst forteller oss derfor ikke om det blir noe utbygging de neste 20 årene. Totalt anslår man at det 14,1 milliarder standard kubikkmeter oljeekvivalenter på norsk sokkel, hvorav 45% er solgt og levert i dag. Uoppdagede ressurser utgjør 2,8 milliarder.
Så det skifte som det snakkes veldig mye om nå om dagen I forbindelse med å gå vekk fra olje nok et skifte som hadde kommet uansett om det hadde vært lav oljepris eller ikke. 23. Konsesjonsrunde, jeg kan hoppe ganske fort over dette her, for det vet jeg dere hørte litt om I går. Eneste jeg som har vært å nevne her at det grunne reservoarer med lavt trykk og tradisjonelt betyr at det må bores mange brønner og det store kostnader med utvinningen. Det her blir interessant fordi dagens situasjon med den lave oljeprisen faktisk kan bli løsningen I stedet for problemet. Statoil og andre har gjort det klart at man må forenkle og øke standardisering for eksempel og det kan bety at det faktisk større mulighet for utbygging I Barentshavet sørøst enn det var før den pågående oljeprisen hvis de kan drive ned kostnader for utbygging I seg selv. Nå jeg født optimist, men det en kjensgjerning at I vanskelige tider så blir vi også mer offensomme. Leif Eriksson. Et minutt. Så litt om leteboring og utbygging. Statoil har sagt at de... kanskje se på leteboring 2017. Og som nevnt for dere, så tror jeg også vi vil se mer aktivitet knyttet til skip, både før og etter dette. Så vi håper å se at det plukker seg over litt opp igjen på volum. Litt rundt den usikre fremtiden. Råvarende priser, vet, som alle vet, en stor usikkerhetsmoment I dag. Og en del andre faktorer, som for eksempel våre gode naboer I øst. Tillegg det en del muligheter tilknyttet av utbyggingsløsninger, som kan komme av omstillinger og med standardisering og nye subsurface-løsninger. Og vi har selvfølgelig en del utfordringer knyttet til det tøffe klimaet her oppe. Lange avstander og begrenset beredskap. Igjen så vil jeg si at jeg enig I en del problematikken Felix reiste rundt Arktis, for jeg tror ikke det forskjellig. Jeg har fått et spørsmål mange ganger før. Jeg tror ikke beredskap I forhold til Arktis veldig mye forskjellig I forhold til for eksempel østsiden av Afrika, hvor de samme naturkatastrofene kan forekomme. Så jeg tror ikke det et moment spesielt I Arktis alltid. For å konkludere litt, Barentshavet Sørøst en meget spennende område. Vi positivt til at vi ser aktivitet der uansett når og om det blir utbygging. For lokale bedrifter så fasen opp til utbygging like viktig eller viktigere enn utbygging. Dagens situasjon med lav oljepris og sterkt press på mer kostnadsaktive løsninger kan faktisk hjelpe en utbyggingsløs I Barentshavet Sørøst. Vi tror også at utvikling I Barentshavet Sørøst ikke kan ses isolert, men avhengig av den videre utviklingen både I Barentshavet, norsk side og på russisk side. Det en rekke usikkerheter tilknyttet utviklingen I Barentshavet, men for flere av disse så tror vi at vi sitter på løsningene selv. Takk for meg.